Alright, så hei sammen igjen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake med mer Vanilla Zone på kanalen. Det har vært noen 2-3 dager siden, og sist gang vi spilte på Zone, så har vi startet en ny sesong, og vi er endelig tilbake. Så det er superfett. Vi er rett og slett bare... filmet med en gang der vi slapp sist gang. Så har det ikke skjedd i forrige episode, så må du gjøre det du husker på det. Det vi skal gjøre i alle fall nå, det er at vi skal ta og... ta noen søvva, for vi trenger... litt ull til å lage oss en seng, sånn at jeg ikke... Oh, ok, du tok... du tok ullet mitt, du. Jeg trenger det ullet, kompis. Jeg trenger det. For at jeg trenger en seng, det gjør jeg. Jeg trenger desperat en seng. Desperately. Jeg vel, kanskje. Yes. Så vi skal ta søvva nå. Vi har nok til en seng nå. Skal jeg bare springe opp igjen her på tilbake til plassen der vi kom fra. Vi har jo fått også en inngang her også, har jeg merket. Så det var litt stille, men det var ikke det vi skal gjøre nå. Vi skal i hvert fall lage oss en seng, for det er det vi trenger akkurat nå. Ok, skal vi se nå. Hvordan lager vi en seng nå? Vi har akkurat noe av dem. Vi lager den sikkert, hvis jeg husker riktig, så lager vi en... Nei, vent da. Vi lager den sånn her, vet du hva? Det gjorde vi, vet du. Og så skal vi plass til senga, og så vet jeg, jeg må ha en fin plass, ja. Jeg må ha en fin plass, det skal være her det skal være. Ok, så skal vi legge oss i senga, og så skal vi søve, og så skal det bli en ny dag på den nye plassen som vi skal sette oss. Ok. Der skal jeg smelte opp litt mer mat her nå. Og så trenger jeg å kutte ned en del trær i episoden her, og det tenker jeg at vi skal gjøre nå. Vi må kutte ned en del trær, sånn at vi får åpnet plassen vår ganske godt. Men en plass hvor jeg skal kutte henne, kutte her, det er ikke akkurat her, men det er borti der, for borti plassen her, så skal jeg begynne å lage min farm, skal jeg gjøre. Det er liksom helt på andre siden, så vi får ta oss en liten gåtur bort dit. Så får vi se her nå, vet du, det ser jo så bra ut her, vet du, bare terrenget, jeg bare forestiller meg alle sammen, når vi er ferdig med alt her, det kommer til å bli så bra. Det kommer til å bli så konge, jeg gleder meg så ekstremt masse. Men yes, da har vi i alle fall kommet frem. Det tok ikke så lang tid, men vi er i alle fall over her. Det er akkurat her jeg skal lage farmen. Altså farmen som vi skal få inntektene til brød og sånn. Det skal bli vetefarm, gulrotfarm, potetfarm, alt rett og slett det vi finner. Og mineraler, kanskje vi skal lage pumpkin eller melona, hvis vi er så heldig å finne det. Siden at jeg vet at det er noen grasker borte her, det vet jeg, for dem så jeg. Jeg så de graskerne som var borte her, vi kan sikkert gå og hente dem nå. Jeg tatt av de trærne som tar med, så skal vi gå og stikke og hente dem glasskarene. Så kan det være at vi kan lage etter det. Vet du, en ting som kunne vært artig, det er glasskarpai. Det kunne vært litt artig å lage. For det har jeg aldri laget før, eller kanskje er det pumpkin stew? Pumpkin pie? Det er sikkert, det er pie som er i Minecraft, ja. Ja, det er sikkert noe sånn der, men også at vi skal lage det. Jeg har et stor mål å lage det, men det trenger sikkert en del andre ting også. Men det trenger, det skal gå fint. Skal vi se, durability, det er så kult at det står durability, for da vet jeg hvor masse som er igjen. Jeg kan kjøpe 131 ganger, jeg kan kjøpe 131 wood med den der. Så det er herlig, da får vi litt over, skal vi se, hvis vi bare kommer oss over nå. Da kan vi kjøpe litt over 2,6. Så det er herlig. Men det som også er ganske kult da, vi har en mine nedi her. Her er faktisk fantastisk coal også. Og vi har faktisk planer om å lage en del ting nedi her også, av design og sånn. Vi har fått en ravin her, det visste jeg, men det er supert. Skal bare ta med dere ironene som er her, altså kanskje vi kan ha muligheten til å lage oss en saks, så vi kan ta oss og... klippe søvnene i stedet for å ta dem. Det tror jeg er ganske lurt, så slipper vi å ta livet av søvnene, i stedet så kan vi heller bare klippe av dem. Det er mye mer smartere også, mye mer bedre. Kan vi spare livet av seg, men få masse ull sammen. Men yes, så jeg skal bare samle mineralene her før vi går opp igjen og tilbake til der vi har bostet oss akkurat nå. Det blir selvfølgelig ikke den plassen vi skal bo der. Kanskje vi skulle lage... Jeg tenkte at vi egentlig skulle lage noen tårn eller sånt der. Men jeg er helt usikker. I alle fall, jeg har ikke lyst til å fokusere på så veldig masse av design og hele pakka. Jeg har lyst til å bare bygge et liksom greit hus som vi kan bo i. Ikke noen firkantet hus, for det klarer ikke jeg å bo i. Men er liksom noe som er bra, ikke som bare fokuserer på design, som ser fint ut. Men noe som er ganske praktisk for oss, for å ha storage og hele pakka. Så det kommer jeg til å glemme til. Masse til. Men da er jeg i alle fall tilbake her nå med en del wood. Det er herlig.
Litt mer cobblestone, litt mer kull og sånn. Skal se sette på litt mer av dem her og trenger to kull for det. Siden en sånn her kull, det tar 8 av et eller annet. Det tar 8 sånn her, det tar 8 cobblestone, det tar 8 iron ore, det tar 8 av hva som helst. Rett og slett. Så det... Så der fikk jeg litt sånn pro-tip med Nordavind her, så det... Så det... Ja, det er bra. Skal vi se her nå, hvor mye jeg har tatt vekk, det skjer... Vet ikke helt om det skjer ganske clean report her nå, men... Jeg tror i alle fall det skal gå bra. Vi skal dra tilbake dit med en spade. For jeg har veldig mange ideer på hvordan jeg skal lage det her, som sagt, som jeg har sagt sikkert 100 ganger nå. Men yes, skal vi se nå, da ser jeg også at vi finner en sub her nå. Skal jeg bare ta det her iron vi fikk, og så skal jeg ta med meg en saks, og så skal jeg ta og klippe litt subva. Hvis jeg finner det her, hvis jeg kommer over noen subva, eller whatever, you name it, om på veien. Men jeg så en subva her, jeg så en subva her. Her vet du, her vi skal ta med det pumpkin som er her, for jeg lå merke til det. Jeg gjorde det, skal vi se om det noe flere her nå. Det er en ting som har, så seriøst, hvis det er en mobspawner under oss nå, så er seriøst serien her komplett, altså da... Da er det gjort liksom. Da har det vært så kult å bare, ja, nei, vet du, da har plassen her bare vært liksom drømmeplassen å bo. Men seriøst, hvis det er en mobspawner under her nå, det har vært så kult hvis det har vært det. Ja, det har vært så kult. Men skal vi se nå, hei Søv, hei. Hei du, da fikk jeg bare en av, du hadde så mye ull, du har litt mer ull på deg. Det er herlig. Jeg har fått sånn borti her også. Vi sparer veldig mye. For, altså... Vi får ull av en søv når vi klipper en, og så slipper vi å drepe en liksom. Han er bare 3 stykker, det er veldig kult. Det er blitt en scen at du gjør. Men yes, da er jeg tilbake her igjen. Vi skal ta og gjøre litt endringer i terrenget. Så jeg må ta også bare fjerne litt av den plassen her. Sånn at her, ikke akkurat her, men litt lenger bak her nå, så kan ikke det gå nedover. Det skal gå liksom i en sånn liten sånn... Kan bli å forklare da, en liten rett linje blir vel bedre å forklare det. Så derfor trenger en liten del dørt da. Herregud, det er si så mye feil at det er helt sinnssykt. Kanskje det er som er sliten, kanskje det er for at jeg var litt oppsent i kveld og spilt litt for mye, masse. Men nei. For sånn, for egentlig nå, altså, for meg så er det lørdag nå. For dere så er det lørdag, men for meg så er det lørdag i forrige uke. For at akkurat nå... Så akkurat nå så er jeg kommet igjen for det som jeg har gjort. Men i den uka som har vært nå så har jeg vært... Altså vinterferien så har jeg vært... Til en kompis i Sandefjord. Som heter Ulrik. Altså Symmares. Så det vet du. Det har du sikkert litt lagt merke til også, på alle livesendingene. Hvis vi har noen annen selvfølgelig. Men yes, da vet du. Da kan vi fortsette. Vi kan ikke ha det her. Skal vi se om vi bare... Lager det litt bedre her nå. Fordi at, altså, hei, Seven, hei. For at her skal vi ha farm. Det er delt veien her, men det blir vel kanskje veien her nå. Vi skal ha farm her, og så skal vi ha gjære. Vi skal ha masse andre ting her. Så det kjente å bli kult. Jeg lover dere, det kjente å bli kjempekult. Jeg gleder meg så masse til vi har kommet oss en god vei inn i serien. Åh, det er så mye ting jeg gleder meg. Det er så mye ting jeg gleder meg til. Men vi kan jo ikke starte en farm uten... Uten en bøtte med vann, eller uten frø i det hele tatt. Så det må vi få tak i. Men i alle fall, vi har kommet oss en god del. Vi har startet ganske bra, som dere sikkert kan se. Kjente også å se på noen lysskilder som borti her også. Vi skal få starte på farmen her nå, i neste episode. Så det er egentlig bare å glede seg til. Jeg gleder meg i alle fall veldig masse, bare masse. Det å starte på her, skal vi se nå, vi kan bare fjerne det her, så det ser litt mer naturlig ut. Ikke at den går så langt ut. Der. Og her. Og så blir det å fjerne det her, egentlig. Og så blir det å sette litt gjære og sånn rundt det, med noen bokser og sånn. Jeg har litt design på hvordan det skal bli. Så jeg tror det her kommer til å bli superkult, så nå begynte det å bli mørkt da, så det passet egentlig midt i blinken. Det er så herlig, jeg gleder meg så mye, jeg kommer til å si det. Jeg kommer til å si det så mange ganger, at jeg kommer til å glede meg som bare det. Sånn at jeg gleder meg så mye alt ut, å herre Jesus, dere aner ikke. Dere aner ikke hvor mye jeg gleder meg. Men yes, vet du.
Jeg må si tusen hjertelig takk for å se på andre episode av Vanillazonen. Det har vært veldig hyggelig at du så på videoen her. Vi skal komme oss videre. Vi skal lage farms, vi skal lage hus, vi skal lage masse ting. Dere må gjerne ta oss og kommentere og bli med på moroa for å si sånn. Så da gjenstår for meg å si tusen hjertelig takk for å se på episoden her. Ta gjerne også klikke hjem på en tommel opp. Ta gjerne også kommentere. Ta gjerne også abonner. Ta gjerne også følge meg på Facebook, Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat. You name it. Du finner linka under i infoboksen, så får du ha en riktig god dag videre. Da snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.